La meg nå introdusere deg for en av de personene I samfunnet det stadig knytter seg flest fordommer til. Og hvem det? Jo, det kulturtanta. Dama med en lang og en kort øredobb, en papegøye fra Papua Ny-Guinea I det ene øret. En liten metallspiss, produsert av en kunsthåndverker på Tolga kanskje I det andre. Hun har selvfølgelig asymmetrisk hårsveis. Som har en klesdrakt som ser ut som den formet med et ideal om kunst, håndverk og kultur. Som har en veske som så artig at mellom oss sagt, så det litt skuffende at vi ikke kom på å kjøpe en sånn selv. Hun har sko som ikke har en spiss, men en rund mule, og hun skammer seg ikke den smule over å være på byens hvert eneste kulturarrangement. Men det ikke sånn at det litt rart at kulturtanta, en dame forbundet med det mest fantastiske vi har, nemlig kulturen, at vi ler litt av henne kanskje, synes det litt morsomt? Jo, jeg synes det. Og hvis du går litt I deg selv, det ikke egentlig sånn at du kjenner litt på at du helst skulle vært en kulturtante? Og tenker du som jeg at vi allerede begynner å ligne ganske mye på kulturtantene? Vi interessert I kunst, I kultur, I håndverk, I kortreiste varer, I langkokte gryter. Vi interessert I strikking, I liv, I leire. Vi interessert I relasjonelle spørsmål. Vi interessert I at samfunnet skal være mer åpent, mer kroppspositivistisk, mindre aldersrasistisk. Vi holder på å bli de nye kulturtantene. Og det ikke tull.